Ja, kjære alle sammen. Jeg heter Liv Kjølseth og er generalsekretær i Afghanistan-komiteen. Og har gleden av å ønske dere velkommen til dette arrangementet som vi har kalt for Tolken forteller. Arrangementet har jo kommet i stand rundt boka Tolken. Og det er det vi skal snakke om her i dag. Jeg vil først si noen få ord om Afghanistan-komiteen, for det er ikke sikkert alle her kjenner oss. Afghanistan-komiteen ble etablert som en reaksjon på den sovjetiske invasjonen i Afghanistan i 1980, og har da arbeidet med bistands- og hjelpearbeid i Afghanistan siden da. I tillegg til at vi da jobber i Afghanistan med utviklingsarbeid, så er vi også veldig opptatt av å spre informasjon og skape debatt om Afghanistan i Norge. Og derfor så var det en helt naturlig anledning for oss å kontakte Simen og Kais når da denne boka kom. Fordi at vi synes at det debatten i Norge om Afghanistan stort sett handler om hva Afghanistan betyr for Norge. Det handler om et veldig norsk perspektiv. Mens vi sjelden får frem hva har det internasjonale engasjementet i Afghanistan betydd for afghanere. Og det er, synes jeg, denne boka kanskje et av få bidrag som der hvor en afghansk aktør selv forteller sin historie. Og det synes jeg var veldig sterkt å lese, må jeg personlig si. Og nettopp fordi at afghanere er så høflige alltid, at de aldri vil si noe særlig kritisk til noen, selv ikke deres, og vi vil alle være deres gjester, selv om man da er en militærmakt i Afghanistan. Så, Kais, det er du som har tatt initiativet til hele dette historien. Du ville fortelle din historie etter å ha vært tolk for de norske styrkene i Afghanistan. Så velkommen, sette deg. Tusen takk. Simen Sætre. En norsk journalist og forfatter, som vi er glad endelig bruker tid på Afghanistan. Vi håper at du har blitt interessert i land og folk og hele tematikken, og at du vil fortsette å være engasjert i Afghanistan, og at vi vil høre din stemme i debatten fremover. Vær så god. Elisabeth Eide har da vært med Afghanistan-komiteen og vært engasjert i Afghanistan for egen regning i de siste 40 årene. Ja, du må nesten ta det innover deg, du som vi andre. Journalist. Jeg har skrevet bøker, selv en roman om Afghanistan. Flere romaner om Afghanistan. Og sist en bok som heter Aldri fred å få. Meget talende titel, synes jeg, som er skrevet sammen med Terje Skjærfjord. Så det er en glede å få deg til å lede denne samtalen som vi nå skal sette i gang. Vær så god, Lita. Tusen hjertelig takk. Virker denne? Den gjør det, men det var fint. Ja, jeg må si at jeg synes det var et privilegium å få lov å gjøre dette, for den boken har jeg vært nysgjerrig rundt helt siden jeg hørte om den første gang. La meg få fortsette presentasjonen litt. Kais Wahidi, nå vel 30 år, cirka, på jobb i kommunen i Sandefjord, og fortsetter å perfeksjonere sin norsk kunnskaper, og har nylig da tatt en eksamen i språkhistorie i Norge, så han doserer her om Knut Knudsen og Ivar Aasen, for de som kjenner til det, men sikkert kan jeg spørre han etterpå. Så har vi da Simen Sætre, forfatter, som du kan jo bli med til Afghanistan neste år da, vet du, så, hvis kona de som jeg jobber sammen med vil tillate. Han har skrevet flere bøker, en av dem heter Hugo, handler om en norsk gutt som falt litt ut på, kan vi vel si.
Han har også en annen bok som heter Petromania, og da kan jeg tenke deg hva den handler om. En bok om Fjordmann, da kan jeg vel også tenke deg hva den handler om. Og en som heter Den lille stygge sjokoladeboken, som vi kan fantasere om hva handler om. Nok om det, vi skal samtale om denne boken her, og jeg har lyst til å begynne med å spørre Kajs om det som ligger i titlen på boken, nemlig hvordan det er å være tolk i en situasjon som vi må kalle krig. Det har riktig nok vært debatt i norsk presse og blant ikke minst norske politikere om hvorvidt man kunne kalle det krig. Jeg tror jeg ser noen veteraner her som kanskje har oppfatninger av dette, men, og dere skal få komme til etter hvert i debatten også. Men hvordan har det vært for deg å være tolk i en krigssituasjon da, gjennom 6 år? Tusen takk. Jeg skal starte med å si at jeg er ikke flink på norsk, og jeg kommer til å snakke masse feil. Jeg har vært i Norge i 4 år, og norsk språk har ikke vært den eneste ting som jeg måtte lære. Å være tolk igjen i krig, først og fremst er det veldig vanskelig å være tolk. Jeg synes at det er ikke lett å være tolk. Du skal tolke mellom 2 mennesker som må forstå hverandre. Men når du er i krig, og så er du tolk, da er det enda vanskeligere. Jeg har vært i den situasjonen i nesten 7 år, og når jeg tenker tilbake, så tenker jeg at for en utrolig vanskelig jobb. Men akkurat der, når jeg var tolk, så tenkte jeg ikke så mye på det, når jeg var tolk. Er det noe med at når man er ung, så er man ikke så full av frykt? Det kan være en grunn, men også, jeg er jo i krig. For meg så var det veldig vanlig ting. Jeg er jo folk i Afghanistan, og jeg er jo ikke eldre enn krig i Afghanistan. Så jeg var jo ganske vant til å være i krig, og derfor så tenkte jeg at kanskje det er vanlig for meg. Men nå har jeg bodd i Norge i 4 år, når jeg tenker tilbake, så tenker jeg at for en utrolig farlig jobb jeg hadde hatt. Du skriver også om at det handler om å balansere. Å være tolk, så skal du, da må du velge. Skal du snakke hva som har blitt sagt, eller skal du oversette på din måte? Når jeg fikk jobben, så skjønte jeg med en gang at som jeg måtte balansere. Hadde jeg oversettet hva som ble sagt, så hadde det vært sikkert krise. Så jeg måtte balansere hele tiden. Jeg skjønner at du har reddet noen situasjoner, som du også skriver, altså at du unngikk krise. Kan du gi noen eksempler på det? Ja, det er jo flere, men noen av dem som står i boka, så vi ble invitert hos afghanerne, og så skulle vi spise lunsj. Og så var det, jeg var jo ikke den eneste tolk, det var en tolk til, men hun var norsk tolk, kunne snakke dari. Men så satt de rundt bordet, og så var det afghanerne på andre siden. Da begynte de å prate litt privat om sine liv, og så sa den ene av de afghanerne, som var sjefen, sa at han hadde veldig mye å gjøre med 2 koner, fordi han hadde 2 koner. Og så sa han norske sjef, kanskje det går an å gi en av dem til meg da, siden jeg har kjøpt. Og så tenkte jeg, hva gjør jeg nå? Så jeg måtte bestemme meg i løpet av halv sekund, liksom, for å enten oversette direkte, eller si noe som er forståelig og ikke farlig. Så da sa jeg det. Men det som var farlig, da, det var en afghaner-offiser, som kunne litt engelsk. Og så sa han, du,
dette var jo feil, tenker jeg også. Nei, det var ikke det, tror jeg. Det var akkurat det de sa. Og det, men litt senere så sa jeg at du skal huske på det neste gang. Fordi det kan være så farlig. Det har vært tilfeller hvor man ble egentlig drept, rett og slett, ut av sånne situasjoner i Afghanistan. Ja, den var vel ikke helt korrekt sett på forhold til afghansk kultur, den der. Og det bringer meg jo til deg som kulturoversetter, men det skal vi komme tilbake til. Men Simen, så vidt jeg vet, så har ikke du satt dine bein i dette vidunderlige landet, som dessverre er veldig krigsherjet også. Men hvor langt inn synes du at du har kommet i Afghanistan gjennom gjentatte lange samtaler og samskriving med Qais? Vi snakket jo på et tidspunkt om å dra, eller jeg snakket i hvert fall om at vi burde dra, men Qais har jo en sånn situasjon som, med papirer formelt, så han kunne ikke reise da. Så da ble det aldri tatt video til Afghanistan. Og så er det også sånn at jeg har på en måte fortalt den historien gjennom Qais, og gjennom det Qais har sagt. Så det var på en måte nesten ikke noe poeng for meg å være til stede og observere noe selv, fordi sånn som opplegget for boka var, så skulle jeg egentlig bare få fram Qais sin stemme. Men er ikke du også litt tolk da? Egentlig? Jo, nei. Jeg ble litt satt ut av det spørsmålet, men jeg bare tenker, altså, du skal jo forklare dette for et norsk publikum. Ja, sånn, ja. Ja, sånn på den måten, ja. Ja, samtidig så tenker jeg jo at da bør jeg ikke være sånn tolk som Qais her, som, eller hva som tilpasser det kulturelle teller, fordi jeg på en måte vil ha, jeg vil ha en riktig stemme, et blikk, et rett afghansk blikk på innsatsen og norske engasjementet da. Men det jeg skulle frem til er at noen ganger så kan man reise til et land, og så ser man hele landet, og så får man egentlig aldri så mye kontakt med folk, men på en måte bare ved å ha veldig mye kontakt med en person, så kan man lære veldig mye om det landet uten å være der. Tror jeg riktig, og særlig når du har såpass dyp kontakt som dere har hatt over flere år da. Mm. Var dere ofte uenige om noe? Veldig ofte. Qais, er det sant? Nei, altså, vi var jo veldig uenige. det tok 2,5 år. Det hadde jeg ikke tenkt når jeg bestemte meg å skrive en bok. Jeg hadde tenkt om sånn maks 1 år, og så er vi ferdige. Men ja, vi måtte gjøre det og det og det, og så plutselig ble vi uenige. Men vi måtte jo samarbeide. For å avslutte da, det var jo det som var poenget. Vi måtte avslutte, vi kunne ikke stikke fra prosjektet. Så da måtte jeg gå gjennom en del stress og sånne ting, men det gikk jo bra. Jeg tror jeg ble overrasket da det viste seg at jeg ville spørre om den samme tingen en gang, og så spørre enda en gang. Det tror jeg ikke jeg hadde sett for seg. Ja, nei, altså måtte jeg fortelle 3-4 ganger, det var jo litt sånn, det var jo et veldig travelt liv, kona og 2 små barn og skole og jobb og ikke sånn, så altså fant jeg en dag som jeg kunne samarbeide med Simen, også den dagen, og så kom han eller jeg i Oslo, satt vi, også samme greie, så herregud, jeg har jo mye å fortelle, hvorfor skal vi snakke om akkurat den vi snakket jo før i uke? Nei, vi må gå gjennom en gang til. Det er det vi kaller grundig journalistisk kildearbeid, tror jeg. Altså, det er jo, skal jo på en måte, boka skal jo leve, og språket skal jo leve, så det, ja, man må jo stadig gå tilbake til de samme tingene for å få... Men det som inspirerte meg var jo at han sa jo på starten at Qais, du skal skrive en bok om den historien. Du kan ikke skrive en gang til. Så hvis du skal ha et bra bok, så må du gå gjennom de der. Og det var jo noe jeg
leve med. Det var prosessen. Litt mer om innholdet. Jeg har kalt det neste spørsmålet ustabile utlendinger. Mange av de som kommer til Afghanistan, i hvert fall i de norske styrkene, men også vel i andre internasjonale styrker, de er der ikke lenge, de er der et halvt år. Og inni det halvåret så skal du presse to såkalte R&R, rest and recreation, er ikke det det betyr, perioder på cirka to uker, og da er vi nede i fem måneder egentlig. Og det jeg tenker på, hva fikk det å si, tror du, for de norske styrkenes tilstedeværelse, det at folk var der så kort? At det var litt annerledes fra nasjon til nasjon. For eksempel amerikanere, noen av dem var der nede et år uten noe ferie. Men nordmennene var jo der seks måneder, og så hadde de to ferie. Ja, det som var morsomt eller bra å være talg, var at jeg som talg skjønte alt fra begge to sidene. Og det var jeg som skulle fortelle for de partene. Og jeg skjønte, jeg hørte hele tiden det språket, så skjønte jeg fra begge to sider. Altså, jeg husker små episoder hvor afghanerne snakket om det, at dette er jo for eksempel veldig kort tid. Seks måneder, og så kommer man, det tar jo mange, mange dager for å bli kjent, og så plutselig er det, ja, jeg skal på ferie om en uke, ikke sant? Da skifter du noen timer i forhold til tid forskjell, og så er du sikkert sliten når du kommer tilbake, og så er han kanskje en makker din er på ferie. Så det, i noen tilfeller så var det veldig vanskelig å forstå eller skjønne poenget, hvorfor er det bare seks måneder med to ferier, hva er innsatsen? Men i bare noen tilfeller da, ikke i alle tilfeller. Ja, for det var jo snakk om å forsøke å bygge tillit og win the hearts and minds, som det heter. Og hvis man tenker på disse korte oppholdene, da, både i forhold til en mer stabil brigadesjef, går jeg ut ifra på afghansk side, og i forhold til den afghanske befolkningen i Maimana. Har du følelsen at det hadde noe å si at de hele tiden møtte nye ledere, nye folk? Brigaden? Ja. Brigaden og lokalbefolkningen, egentlig, begge. Ja, lokalbefolkningen for dem var jo ikke så vanskelig. De kalte jo alle, i starten så kalte de alle amerikanere. Vi prøvde å si helt, nei, vi er jo ikke amerikanere, vi kommer fra Norge, her er jo flagget, nei, dere er jo amerikanere. Men for befolkningen så var det ikke noe forskjell. Men med brigad og med folk som vi skulle samarbeide, så var det litt vanskelig. Og de hadde sine meninger om det også, at seks måneder er jo veldig kort. Og noen klarte å gjøre masse i løpet av de seks månedene, altså noen ikke det. Men sånn var det. Jeg husker jeg var innom to ganger i den norske forlegningen i Kabul, og det var tidlig på 2000-tallet, 2003 og 2004. Og det som slo meg, det var at de aller første kontingentene, de var jeg faktisk invitert og var med å brife. Og de var ganske voksne. De hadde vært enten i Kosovo eller de hadde vært i Libanon tidligere. Og jeg synes jo det var lurt, fordi at Afghanistan er ikke noe enkelt land. Men så jeg da i 2004 at de som kom var første reisgutter, mange. Og har du tenkt på det? Altså, de var jo like unge som du var da du begynte som tolk, de vanlige soldatene. Hvordan reagerte de på å være der, synes du? Nei, altså, jeg måtte jo jobbe som tolk, men også i de, jeg hadde jo god forhold med soldatene, altså. Jeg pleide å si til mine afghanske kamerater, fordi det var ikke mange som jobbet for ISAF, altså de lurte på hva de gjør her i landet, liksom. Og så tenkte jeg, og så sa jeg til dem at vi afghanerne er jo, ja,
Hvis for eksempel jeg med mine kamerater vi drar på en piknik eller tur da, og så har vi for eksempel jeg må bare innrømme da, det er jo ikke mange som sier det, hvis for eksempel vi ville ha vin, alkohol, så måtte vi liksom gjemme den fra andre. Også i noen tilfeller så hadde vi lillebrorne med oss. Men vi aldri fortalte dem at vi har alkohol. Vi fortalte dem at vi skal på en piknik, og så skal vi grille kebab, og så ja, ha det gøy. Og de, vi var jo på tur også, men vi drakk jo alkohol, og så de visste ikke, de bare spilte fotball og koset seg med. Fiksant. Ja. Jeg pleide å fortelle mine kamerater at det er jo noen nasjoner som er som små, lillebror. De aner ikke hvorfor de er i Afghanistan. De bare følger hva de andre sier. Nå så mener jeg ikke at Norge var en av dem, men jeg jobber med kroatene også. Og så samtidig jeg hadde kamerater som jobbet med andre nasjoner. Det var jo fra 35 til 45 land i Afghanistan en gang. Så jeg har sett et veldig underlig kart hvor du har alle, det er et Afghanistan-kart hvor du har alle flaggene fra alle de forskjellige nasjonene som er liksom fra Kandahar og Helmand i sør og opp til Badakhshan i nord. Så det er, jeg skriver under på det antallet, sånn så det ut på ja, papir også. Ja, men også, som, nå husker jeg at jeg var på en liten oppdrag, 3 uker oppdrag i Meymaneh i 2007, det står i boka. Altså der traff jeg en amerikansk soldat, han var sjåfør. Og så sa han at jeg er bare her i Afghanistan for å tjene penger. Jeg gidder ikke å høre om en gang om Afghanistan. Jeg aner ikke hva som skjer rundt meg, men jeg skal bare være her 9 måneder eller noe sånt. Og så han hadde en drømmebil som han skulle kjøpe, eller han ville kjøpe. Så ventet han 9 måneder i kamp i leiren i Afghanistan. Og dra tilbake så han kunne kjøpe den drømmebilen sin i Amerika. Og så tenkte jeg, kanskje det er ikke mye håp om fremtiden her i dette landet, siden det er jo folk som aner ikke hvorfor de er her. Dere var jo i dette sammen, altså du og dine afghanske tolkekollegaer og norske offiserer og soldater. Og samtidig så hadde dere forskjellig status. Du kunne jo bli sparket på dagen, ikke sant? Ja. Noen ble jo det, men oppfattet du å bli behandlet som en likemann? Altså som lik de andre? Likeverdig? Ja, altså, det som var greia, det var jo, tilliten var jo der. Og jeg visste at jeg hadde en god forhold. Og så visste jeg at så lenge jeg ikke gjør noe feil, hvorfor skal de sparke meg? Hvorfor skal de kaste meg ut av det systemet? Det var jo det jeg, mine tanker om jobben. Og den utfordringen tok jeg helt fra starten, fordi når jeg tok jobben, ingen trodde at jeg kunne fortsette. Alle trodde at jeg skulle miste jobben min fordi jeg var så dårlig, jeg var jo en ung gutt. Men jeg tok utfordringen, og så tenkte jeg at nå skal jeg henge meg. Men jeg ble jo behandlet, ja, likt. Men det var jo litt sånn at nordmennene, for eksempel, vi snakket engelsk, og de snakket norsk. Og jeg skjønte ikke hva de sa når de snakket med hverandre. Men det som jeg var glad i var jo at det var jo en veldig god tillit mellom meg, særlig meg og Åmelte, gjennom de 4-5 årene som jeg jobbet med Åmelte. Åmelte, du må forklare hva det er for noe. Åmelte er jo verden på norsk. Mentorlaget, eller? Ja. På engelsk er det Operation and Mentoring Liaison Team. Ja. Folk skjønner engelsk her, tror ikke du trenger å være redd for det. Ja, det er jo noen her som jobber der. Så. Ja, ikke sant. For eksempel. men
å miste jobben var jo veldig enkelt. Og jeg har sett den flere ganger, veldig mange ganger. Tolkene ble sparket, til og med at jeg var til stede. Noen ganger jeg var for eksempel, ja, jeg var på en møte en time senere, så kom jeg tilbake, og så var en kollega var ikke der. Ja, hva skjedde? Nei, han fikk sparken. Han er ute. Det var så enkelt. Ja, det var ikke sånn norske arbeidsrettsregler, kanskje. Men du skriver også om en gang du føler deg ydmyket. Det er på side 147. Og da er det slik at du har blitt forhørt av amerikanerne. Og litt av grunnen til det, da skal jeg spørre deg snart, Simen. Det er jo at det kommer opp en historie her hvor en av de andre tolkene fatter du mistanke til, for du lurer på om han rapporterer til Taliban. Og han blir jo grepet. Boken begynner faktisk med en scene hvor han blir grepet og ført bort med svart hette over hodet. Og så blir jo det en del av den spenningskurven i denne boken, handler jo om hvordan det nå er med denne tolken og gradvis opprulling. Var han egentlig en Taliban-vennlig eller var det ikke? Og hvorfor var han det? Jeg skal ikke røpe noe mer, for der skal jo lese boken alle sammen. Går jeg utifra. Men når amerikanerne da kommer inn i bildet og mistenker alle tolkene, virker det sånn, så skriver du her at du møter Steiner, som kanskje er her, og som sikkert heter noe annet i så fall, i en korridor. Og så roper du, Steiner, opp til deg, dette er latterlig, de drar meg fra sted til sted som en fange, hva skjer? Jeg følte meg ydmyket og hjelpeløs. Visste disse mennene i det hele tatt hvem jeg var? At mitt tips hadde startet hele saken. Jeg fikk lyst til å rope fuck off og nekte, slutt i protest. Men jeg visste at jeg ville ha ødelagt for meg selv. Det var en liten passasje om ydmykelse, og hvis vi her skal trekke litt historisk, så må vi jo si at Afghanistan som land har jo aldri vært ordentlig kolonisert. Og jeg har jo selv vært vitne til afghanske offiserer som har blitt ydmyket til amerikanske offiserer på flyplassen i Mazar-e-Sharif blant annet. Men altså denne ydmykelsen, opplevde du det som en engangstilfelle, eller opplevde du ydmykelse andre ganger også? Humiliation. Det har vært i noen tilfeller hvor jeg, som jeg skrev i boka, hvor jeg satt og tenkt grundig om dette. Som jeg snakket i sted, det var så enkelt å bli kastet ut. Og så tenkte jeg tenkte mye på min fremtid, og muligheten og familien min. Det er vanskelig å være i en sånn situasjon. Men jeg er glad at jeg klarte å gå gjennom. Men jeg har opplevd flere ganger gjennom de 6-7 årene som tolk, som jeg ble humiliation. Ja, ydmyket. Ydmyket. Men det var noe som alle gikk gjennom. Fordi vi var fattige. Og noen av mine venner tenkte ikke på det en gang. De bare tenkte at dette er jo ingenting. Men jeg tenkte veldig mye faktisk på det når jeg var 12. Men altså gå gjennom den var også vanskelig. Men jeg måtte jo gå gjennom for å leve videre. Er det slik at, altså jeg kjenner jo en del afghanske familier selv, er det slik at for tolkenes vedkommende så var de kanskje de viktigste forsørgerne for familiene sine, og da snakker vi ofte store familier. Ja, ikke nødvendigvis deg, men andre. Ja, men altså i denne store bildet mange her i Norge, altså var det snakk om at tolkene er veldig godt betalt.
Men det var jo ikke helt sant. Tolkene var jo godt betalt. Det kommer an på hva du gjør. Ja, jeg er enig for eksempel at tolkene var godt betalt en lærer, men en lærer i Afghanistan jobber bare 3 timer. Jeg jobber 24 timer i Meymana uten ferie. Jeg var i Meymana 2,5 måneder uten ferie, 24 timer hver eneste dag. Dag og kveld og natt rundt, ikke sant? Så jobber jeg. Så hvis du skal sammenligne den lønnen som en lærer har, er jo kanskje enda bedre enn din lønn som du har i ISAF som tolk. Men det var jo selvfølgelig mange som trengte lønn, eller den inntekten for å sørge familien. Familie er jo svære i Afghanistan. Vi var jo 11 stykker hjemme hos meg. Men det var jo flere som jobbet. Ja, jobber du, så er det behov for lønn, eller din lønn skal gå i familien. Simen, dere traff jo hverandre etter at Kajsa hadde henvendt seg til forlaget og ville fortelle sin historie, men det var ikke helt den historien som nødvendigvis du ville fortelle. Altså, det var forskjellige historier inne i historien. Og dermed kom jo denne infiltratøren inn som en sentral aktør i boken. Og uten at vi skal røpe helt hvordan det gikk, så kan du si litt om uenigheter og enigheter, og hvordan dere løste de dilemmaene? Når jeg tok på meg å skrive den boka, så ville jeg jo ikke skrive en dårlig bok. Jeg ville skrive en bra bok. Kajs kom jo med sine opplevelser som utgjorde et veldig spennende materiale å jobbe med. En ting var jo på en måte den historien som går fra at han vokste opp i Afghanistan, begynte å jobbe med nordmennene, og så opplevde ting i løpet av den krigsinnsatsen som gjorde at han til slutt måtte komme til Norge, som er på en måte en sånn klassisk dannelseshistorie. Lære masse ting underveis og ender opp et annet sted enn der man begynte. Så er det også det at historien hans på en måte rammer inn store deler av det norske Afghanistan-engasjementet. Så det er også en vi kan også se på som en måte å fortelle den norske Afghanistan-historien på gjennom en person. Men så er det også det med den historien. Jeg tror at jeg vet ikke hva Kajs egentlig tenkte på forhånd før vi begynte, men for meg så var det sånn umiddelbart da jeg begynte å høre om den her såkalte IP-saken, da, om at det var flere som ble arrestert, og man visste ikke helt hva de hadde gjort, og de hadde antageligvis gitt informasjon til Taliban og sånn, og det var åpenbart at det var her veldig mye sto på spill, da. Og det var en historie som vi måtte jobbe med å dokumentere, og som som hadde sånn fortettet ting i seg som gjorde det som en sånn krimhistorie. Så jeg vet ikke hva Kajs hadde tenkt i utgangspunktet, men for meg så var det helt åpenbart at det ville være en viktig del av historien. Gjorde det jo vanskeligere for deg selv også, da, for dette ble jo mye jakting på kilder som ikke var så lett å få tak i, va? Ja, men det er på en måte, jeg tenker at det ville vært vanskelig, jeg synes det var vanskelig å forsvare å skrive den boka uten at den hadde vært komplett med alle de stemmene, alle de kildene til stede, og uten at vi hadde gjort ordentlig arbeid med å skaffe til vei opplysninger. Og så er det også en annen ting at som journalist så har jeg en sånn plikt til å la de som blir utsatt for sterke beskyldninger få komme med sitt forsvar, da.
Og det jo, du kan si at det gjelder ikke så formelt sett for bøker, men det en plikt vi har som som man har som journalist da, når noe skal trykkes. Og da måtte vi finne en måte som var levelig også for Kai, som at også de fikk gi sine versjoner av det som hadde skjedd. Mm. Ja, var det vanskelig for deg, eller synes du det var greit? Nei, jeg hadde en... Jeg gikk med den tanken et år her i Norge og skrev en bok. Men tanken var jo der, og den, det var en vanlig dag med siste sjefen i Meymana. Og så skulle vi bare ta en kopp kaffe etter en møte, og så sa han at Kais, nå er den siste tiden, så jeg anbefaler deg å skrive en bok hva du har opplevd her i området. Men det var jo bare der. Jeg hadde ikke sånne store planer. Men når jeg kom til Norge, før jeg kom til Norge, så hadde jeg kontakt med en del norske venner som vi jobbet sammen i Afghanistan. Og så jeg ble anbefalt at Kai, du skal være forsiktig når du kommer hit. Ta det med ro, fordi det kan være litt vanskelig å gå igjennom. Men jeg var sånn, nei, det skal gå bra. Når jeg kom til Norge, så begynte det å angrepe. Og det ble litt for mye. Og så da tenkte jeg at kanskje jeg må vurdere å skrive det ned. Fordi at, for eksempel, når jeg begynte på norskkurs for å lære språk, jeg var ikke der på starten. Jeg var ikke der. Jeg var jo bare der fysisk, men mentalt så var jeg i Afghanistan i 2008 og 9 og plutselig 7 og 11, så var det mye ting som skjedde, og så tenkte jeg at jeg må kanskje sortere det. Du skrev ikke noe dagbok underveis da du jobbet innad i forlegningen i Meymana, altså du kritiserte jo derimot han Samir for at han tok så mye notater, for at det var skummelt og litt mistenkelig. Men du tok ikke så mye notater fra erfaringene dine, eller gjorde du det når du kom hjem? Jeg hadde akkurat om Samir, så hadde jeg en spesifikk bok for han. Jeg skrev hver eneste dag om han. Men jeg hadde jo, som tolk, så hadde jeg alltid med meg en små bok hvor jeg kunne skrive i møtene. Og de små bokene hadde jeg mange av dem med meg, fordi det var jo informasjon, ikke sant? Men før jeg kom til Norge, så satt jeg alltid brenn hjemme i Afghanistan. Fordi jeg ville bare bli ferdig med den. Men etter det så begynte jeg å angre litt, og så tenkte jeg at jeg kunne hatt dem. Veldig ergerlig da, at han brant de viktige kildematerialene. Nu sier man, en av de norske offiserene eller sjefene der borte ble også intervjuet. Var det den eneste du tok kontakt med, eller var det slik at det var den eneste som ville si noe? Vi har vel snakket med flere offiserer. Ja, det er. Mm. Men det er en som kommer mest tydelig til uttrykk da. Nei, det er flere, men det er særlig, ja. Nei, men la oss komme oss videre, for vi må se litt på afghanere flest, som jo er, der er både Taliban, der er Taliban-sympatisører, der er folk som hater Taliban, og der er moderne mennesker og tradisjonelle mennesker. Og mitt spørsmål blir jo da, det virker jo som om det å jobbe for utlendinger i Afghanistan er blitt farlig i seg selv. Og ikke bare blant folk som er Taliban eller Taliban-vennlige, men også blant en del andre afghanere. Er det riktig? Og i tilfelle, hvorfor er det sånn? Det er helt riktig. Jeg ble overrasket flere ganger når jeg var i Afghanistan, når jeg var tolk. Og jeg ble overrasket flere ganger når jeg traff dem, og så snakket med dem, og så kritiserte de NATO, ISAF og folk som jobber for dem. Og det var jo folk som, vanlige folk som bodde i byen, i Mazar-i-Sharif for eksempel, og de
var jo lærere, og til og med jobbet i politi og militær eller andre departementer rundt omkring i Mazar-Sharif. Og de kritiserte for eksempel folk som jobbet direkte med NATO. Og så jeg var veldig, veldig skeptisk. Jeg ville ikke bare snakke med alle. Men de som jeg kjente, så pleide jeg å spørre, hvorfor gjør du det? Hvorfor for eksempel sier du det? Det er ikke noe stor forskjell mellom min lønn og din lønn, vel? Det kommer jo fra en vei. Bare at jeg får direkte fra dem, og du får litt udirekte, da. Men det er helt sant at noen ganger så var det skummelt for meg som en tolk å høre på vanlige folk som bor i byen, og så kritiserer ISAF og regjeringen og NATO. Men samtidig så brukte de muligheten. De brukte jo muligheten. Men veldig, veldig vanskelig situasjon noen ganger. Så at jeg klarte ikke å tenke om en fremtid om Afghanistan. Det kan være litt kanskje enkelt å tenke om en fremtid hvis du har for eksempel en del folk som er dårlig, bad guys, og så har du folk som støtter regjeringen, og så, ok, hvis vi skal jobbe med dem, og så kanskje vi skal ha en bra fremtid. Men det var jo folk som med dårlige tanker blant dem også, som uttrykte seg av og til, og det er jo helt sant, det var skummelt for meg. Men hvorfor tror du at holdningene ble sånn? Fordi at jeg vet jo også, når jeg har truffet folk i Afghanistan på mine reiser, at de ville jo ikke at troppene, og mange ville jo ikke at troppene skulle reise. På den ene siden, og på den andre siden så var de kritiske, ikke sant? Altså, hvorfor var de så kritiske? Det er det jeg lurer på også. Jeg reiste rundt Afghanistan og snakket med folk. Folk var jo... akkurat der og da, så er du en veldig, veldig fint menneske. Og de skal ha deg, og vi hjalp dem, og vi var fremtid. Men halvtime senere, så sa de kanskje samme greie til Taliban. Men jeg tror at folk, vanlige folk i Afghanistan, de tør ikke å bestemme, de tør ikke å ta en side. De bare bruker begge to sidene, begge to partene, og det er det som er greia. Du klarer ikke å finne ut hvem er med deg. To win the heart and minds of the people, det var jo et sånt prosjekt. Men hvordan da? Du vinner hjertet av dem kanskje når du er der for 2-3 timer eller en uke, men når du reiser tilbake så... da er det andre mennesker som... Jeg aner her at det handler om noen slags beretninger om beskyttelse, altså om forhåpninger om fremtidig beskyttelse, og det skriver du om i slutten av boken også, at nå vet folk at de utenlandske skal reise, ikke sant? Og da kan vi ikke satse på dem lenger som beskyttelse, da er vi prisgitt andre. Og da får du jo denne in-betweenness, altså det å være imellom. Altså at du, og i landsbyer så vet jo både du og jeg og Simen sikkert også at om dagen så kan det være regjeringen som har makten, og om natten kan det være Taliban, ikke sant? Kanskje ikke akkurat i Mazar, men du skal ikke så langt utenfor før du ser det. Så kan det være det? Den frykten fordi at du ikke har noen du egentlig kan stole på? Ja, den usikkerheten. Jeg, som tolk så tenkte jeg hele tiden at hva er vitsen at vi er her? Vi var jo på oppdrag, og så... Jeg husker en oppdrag hvor vi, det var jo i 2011, tror jeg, 11 eller 12, 11 tror jeg, vi fra Meymaneh, og så, ja, sikkert 100 kilometer, nå husker jeg ikke alle de landsbygdene, men så kjørte vi, og så klarte jeg jo sånn telle alle de bilene som var i oppdrag. Og det var jo mer enn 50-60 biler,
Og så kom vi tilbake til, til Meymaneh uten noe resultat i det hele tatt. Og så tenkte jeg selv da, jeg gikk jo gjennom, og så tenkte jeg, ja, hva gjorde vi? Vi tok pauser og så snakket med folk som var litt skeptisk og litt redd og, men når vi kom tilbake så som du sa, da er det ikke under vårt kontroll, så da var det Taliban som var i området. Og da måtte de måtte jo leve et liv. I Afghanistan så har vi ikke det systemet hvor, som fungerer. Ja, her i Oslo så livet går litt dårlig. Vi kan reise, vi kan dra til Rogaland. Og der registrerer du i Rogaland og så videre. Men i Afghanistan, hvis du skal reise fra ditt landsby til Mazar-Sharif, så dør du liksom i Mazar-Sharif. Hvis du ikke har noen som kan hjelpe deg, hvis du ikke jobber, så ender du opp i gata. Så folk måtte jo spille den spill. Og det er jo ikke en eller to, det er jo mange som måtte spille den spill. Jeg blir jo nesten nødt til å spørre, du legger jo nesten opp til at jeg skal spørre om det også. Norge er det landet i Europa som sender tilbake flest afghanske menn, asylsøkere, mannlige asylsøkere. 98%. I Italia sender de tilbake 4%. Men ut fra det du sier, hvilke utsikter har unge menn som ble returnert, tvangsreturnert til Afghanistan, og ofte ikke til der de kom fra? Noen av de har kanskje vokst opp i Iran, for den del. Hva slags utsikter, hva slags muligheter har de? Nei, de som kommer som afghanere fra Iran, fått og vokst opp i Iran, det er kanskje litt, det er nok vanskelig for dem å komme i et land hvor de ikke har tilknytning i det hele tatt. Men folk som kom fra Afghanistan, og som de blir sendt tilbake, og så er det, jeg synes at det er, nå snakker jeg ikke om sånn hver enkelt tilfelle, det kan jo være tilfeller hvor de må sendes tilbake, men det er farlig å bli sendt tilbake. Hvis du var utrygt i Afghanistan, så var du utrygt, og du kom til Norge. Og så er det med at du, når du reiser tilbake, når du blir sendt tilbake, så folk vet at du har vært i Norge. Og da er det enda verre å leve i Afghanistan. Ja, det har vi vel noen rapporter fra også, faktisk. I epilogen din så skriver du litt om denne krimhistorien, som du kalte det, Simen, der kan du jo si om det begge to, at det er mye du ikke vet enda, du som var den som faktisk fattet mistanke og antageligvis gjorde en forskjell ved å rapportere. Og så skriver du her på side 232, jeg mener at forsvaret burde ha vært åpne om det som skjedde. Hvis du informerer om det når du gjør noe bra, bør du også informere når du gjør en feil. Informasjonen må være balansert. Dette er viktig, fordi beslutningene som politikerne tar må være opplyste, de må kjenne hele bildet. Du sitter vel egentlig med spørsmål den dag i dag, du, om hvordan den saken der endte. Og om forsvaret i Norge og ikke minst i USA vet ting som ikke du vet, selv om du var den som satte dem på sporet. Ja, men jeg, kanskje jeg fortjener ikke det de mener. Jeg var tydelig der nede i Afghanistan også, jeg var litt kritiserte dem også litt grann på hvorfor jeg fikk ikke nok informasjon rundt om saken, men også samtidig så tenkte jeg at jeg er jo en tolk. Min posisjon var jo veldig ustabil. Å være tolk er jo, her i Norge så ser jeg har fagforbundet, ikke sant, SEC, og jeg er jo medlem. Jeg har jo noen som kan støtte meg hvis det skjer noe galt i jobben min nå. Men der nede i Afghanistan var det ingen som kunne støtte meg. Så plutselig er du ute. Så jeg var litt forsiktig i forhold til det. Men jeg fortsatt tenker at
det var en veldig stor sak i Afghanistan, også den ble fortalt til og med til ISAF commander i Kabul. Og så lurte jeg på om Norge fikk nok informasjon fra amerikanere, fordi det var de som arresterte, og det var de som hadde ansvar når de tok dem fra Meymaneh, så var den litt, men jeg er ikke helt sikkert om Norge hadde informasjon eller ikke. Jeg kan jo spekulere, men hvem vet. Det kan jo være grunn til når man nå har fått litt mer på avstand, kanskje å åpne opp arkivene litt mer, og også for norske myndigheter å informere eller gi innsyn i saken litt videre. Skulle ønske. Jeg skjønner det, alle journalister ønsker det. Men til slutt, før vi skal gi ordet til folk her i forsamlingen, så vil jeg stille et spørsmål, eller kanskje to til syvende og sist. Og det ene dreier seg nettopp om dette forholdet mellom nordmenn og amerikanere på jobb i Afghanistan. Fordi at Godal-utvalget, som jeg fortalte deg om tidligere, som ikke du kjente til, det er ikke så rart, men de fleste her i salen kjenner til Godal-utvalget og deres konklusjoner, og da den viktigste resultatet av det norske stedeværelsen var å bekrefte vårt nære forhold til NATO, ble det jo sagt av Godal-utvalget. Og da er jo spørsmålet, hvordan har dere gjennom arbeidet med boken og du med dine erfaringer observert forholdet mellom de norske styrkene og amerikanerne? Jeg tror at Norge hadde en god forhold med amerikanere. I Mazar-e-Sharif så jobber vi ikke så tett. Men i Meymaneh så har jeg lagt merke at det var en god forhold. Men det som var litt vanskelig å forstå, amerikanere drev med en annen ting i mange tilfeller. De hadde sine tanker og sine planer. Men Norge var jo, vi måtte samarbeide med afghanerne, med militær og politi og alle de der. Så vidt jeg husker da, eller jeg vet, så var det en god forhold med amerikanere. Det som var litt forskjell da, amerikanere, for eksempel, jeg husker at jeg snakket med en soldat fra Kroatia, når han var der nede i Afghanistan, og han gjorde liksom alt som amerikanere sa til ham. Vi jobbet i en bataljon sammen, både amerikanere og kroatene. Og så sa jeg, hvorfor gjør dere hva de sier? Og så sa han at vi er her for å bli NATO-medlem. Vi er på eksamen. Vi er ikke her å hjelpe dere. Vi er jo ikke her å hjelpe Afghanistan med sikkerhet og alt dette. Vi prøver å vise til amerikanere at vi er god nok for å bli NATO-medlem. Norge var jo allerede NATO-medlem, så det var jo litt forskjell der. Jeg møtte jo offisere som sa at de norske oppfører seg mye penere enn amerikanerne, quote on quote, i mørke hjørner i hagen til ambassaden i Kabul. Men denne forskjellen ble vel utvisket dersom amerikanerne tar kommandoen, sånn som de gjorde i denne hovedhistorien. Men Simen, vil du føye til noe? Nei, det er jo gjenkjennelig det som Kai sier om kroatene. Til det som står i Godal-utvalget sin rapport. Men det som er interessant, og som kommer fram som litt tematikk her, er jo i hvilken grad når det begynte å bli en alvorlig sak med
de tolkene som hadde drevet litt muldvarpvirksomhet og sånn, om amerikanerne bare tok over hele saken, og der jeg klarer fortsatt ikke å forstå helt om de norske, eller om Norge hadde fullt overblikk over den saken, om de visste hva som foregikk, eller om det der bare var noe som skjedde, at de tok de med til Bagram, og så hørte ikke nordmenn om meg. Så det skal jeg visst litt mer. Det er veldig mysteriet som først åpnet seg den dagen arkiven åpnet seg. Yes. Mm. Aller sist, situasjonen i Afghanistan i dag er alt annet enn bra. Det er vel nok så gjengs oppfatning. At det pågår mange små kriger og trefninger. Taliban har i en periode greid å erobre til og med provinshovedstaden i Kunduz. Og de står utenfor mange av de store byene, og de har makten i mange landsbyer. Og her er det anvendt hundretals av millioner, milliarder, jeg husker ikke tallet i hodet, kanskje noen andre kan hjelpe med det, men i krigføring i dette landet, for å bedre situasjonen. Og det opprinnelige målet var jo å få tak i Al-Qaida. Jeg har jo fått flere, skulle til å si, søsterorganisasjoner til Al-Qaida, der vi har Haqqani-gruppen, du har Taliban selvfølgelig, og du har også fått IS i Midtøsten. Men altså, hva har denne tilstedeværelsen da betydd for den jevne afghaner? Hvis en sammenligning med optimismen i 2003, da var du blitt 18 år gammel, nei, 16 år gammel, så det husker du godt, da var man optimistisk. Det var første gang etter Talibans fall at jeg var der tilbake igjen, og da var det mye optimisme å spore. Og i dag når jeg reiser rundt og spør om håpet, hva folk håper på, så er det veldig lite håp å finne. Så hvordan kan jeg da oppsummere den tilstedeværelsen som jo du har vært tolk for da, i og for seg? Jeg var veldig, veldig optimistisk i 2004 og 2005, når jeg var ferdig på skolen. Og kanskje det var starten av jobben, starten av ISAF-bidrag i Afghanistan. Og faren min fortalte med en gang når Taliban tapte, så sa at Mazar-i-Sharif blir neste Dubai i Afghanistan. Og det var jo det jeg tenkte hele tiden, at en dag så skal jeg leve i Dubai i Mazar-i-Sharif. Men det er ikke den, det er ikke Dubai i dag. Du har jo lille Kabul i Dubai i derimot. Ja, men det kan jo være den kanskje vanskeligste spørsmål du kan spørre folk. Det er jo folks forskjellige meninger, og min. Jeg reiste jo rundt i Afghanistan gjennom jobben, altså privat. Og jeg kommer fra en stor familie, og så jeg har et eksempel, og jeg har gitt den eksempel flere ganger, og jeg mener at det er jo folk, det er jo vanlige folk som kan endre, som kan bringe en forandring i landet. Det er jo vanlige folk, det er ikke regjering, det er ikke Taliban heller. Nesten alle vanlige folk sier at de har ikke makt, men jeg er helt sikker at de har makt. Det skjer ingenting så lenge de ikke tør å ta en part, og velge en side. Til og med fra familien min, jeg mener at hvis folk tenker om et bedre Afghanistan, så skal man ikke tenke, for noen år så skal man ikke tenke hvem vi er, også vi er jo forskjellige etnisiteter, hvem vi er, også religion som spiller den største rollen i Afghanistan. Vanlige folk er jo misbrukt. Jeg husker en liten episode hvor jeg kom fra Meymane, og så jeg ventet på fly 2-3 timer, og så på de 3 timene så pratet jeg med en norsk dame som jobber i FN-kontor, i FN-avdeling i Mazar-i-Sharif, og
Og jeg visste ikke at dagen etter hun kommer til å bli drept. Så det var hun dama som ble drept i Mazar-e Sharif og jobbet i Jepen. Så vi satt i flyplassen i Meymaneh, og så snakket vi hele veien tilbake. Og så landet vi i Mazar-e Sharif, og hun ringte jo flere ganger for å få transport til Mazar-byen. Og så sa jeg, du kan jo overnatte her. Nei, jeg skal inn til byen. Dagen etter så ble hun drept. Men den dagen jeg var også i sentrum. Og den demonstrasjonen begynte fra byen. Og det var jo folk som... det var utrolig hvor en menneske bruker religion. Og den kan påvirke 3000 mennesker. Og jeg måtte kjøre gjennom og gå gjennom byen da. Og så sa jeg folk som gråte og snakket stygt om ISAF og NATO og alt dette der. Fordi de hadde den følelse og de ble og han mannen, han imamen som begynte da i moské, og han begynte å snakke om religion, ikke sant? Så etter 2,5 timer så klarte han å få alt sammen så de kunne gå ut i gata. Det var jo det jeg tenkte. Og så tenkte jeg at hvis han klarer å dumme 3000 mennesker, da må det være noen som kan vinne på andre siden også. Men det var jo ikke veldig mye, liksom veldig mye jobb på den andre siden. Og da det er jo en vanskelig, vanskelig situasjon. Men da er det korrupsjon som spiller. Simen? Lettere å rive ned enn å bygge opp, er det sånn moral? Det er vel, det er jo mer å si om den marsjen i Mazar, det var jo, det kom jo en avsløring senere hen, husker jeg, amerikansk medie om at amerikanerne hadde dirigert den vekk fra sine områder over til FN. Men det er en egen historie som vi kanskje ikke skal gå inn i nå. Nå har dere sagt mye, og jeg synes det har vært veldig interessant å høre på dere, og jeg tror at det er folk i salen som synes det er så interessant at de har lyst til å stille spørsmål. Så nå åpner vi for det. Ja, vær så god. Skal vi se, da har vi Farida her, som vi kjenner godt. Vil du reise deg så folk ser deg godt? Ja. Jeg heter Farida, ja, hvem er jeg? Jeg er en gammel motstandskvinne fra Afghanistan, og fortsatt er gjøre motstand for bedre Afghanistan og bedre Norge. Jeg er med på fremme Norge som en frednasjon, ikke NATO-greier. Det er min. Jeg bare sier hvem jeg er. Får vi til bekymme til ofte? Kan man kiste? Ja. Savolen meg, mitt spørsmål er, først og fremst, tusen takk av alle dere. Mitt spørsmål er, var du da norske soldater blir drept på Meymaneh, var du sammen med dem? Nei, altså, jeg var ikke... Det var 7 mennesker... 4 på en gang. Med en gang blir drept. Og disse som lager fotballteamet, de som bare prøver å gjøre noe kontakt mellom afghanene og hva heter? Disse nordmenn. Ja. Og jeg vet ikke, jeg bare sier dette offentliggjøret, egentlig, det er en del av boken min. Men en afghansk militær sa til meg, disse blir drept av selve amerikanerne. Er det sant? Var du? Amerikanerne? Ja. At disse norske soldater, disse norske greier som var der, ikke bare soldater, men de var generaler. Jeg vet ikke, det var... De beste som Norge hadde fra Norge blir drept i Afghanistan. På en måte, Norge mister veldig viktig folk, utdannede og sånn. Og en afghansk mann, hvis du skjønner ikke hva jeg sier på persisk? Nei, jeg skjønner hva du sier. Og en afghansk militær sa til meg,
bak dette selve amerikanen. Ja, men jeg kan svare. Jeg vet ikke om akkurat den tiden. Hva du har om, sett, var du der? Var du tolk denne dagen? Det står om i boken i alle fall, fortell. Når de fire, akkurat de fire nordmenn, når de ble drept, så akkurat, akkurat på den tidspunkt så var jeg på en møte. Og så sto jeg foran, tror 40-50 mennesker, og så skulle jeg oversette. Og så hadde jeg sjefen min der, og han var svensk. Han var svensk. Og så midt på møtet så sa han at, kan jeg bare si litt grann? Og så sa han at det var en veibombe i Almar som drepte fire nordmenn. Og det ble helt stille i rommet for noen minutter, og folk begynte å prate med hverandre. Men jeg måtte jo bare være den jeg var. Jeg måtte bare fortsette å oversette. Ja. Men spørsmålet ditt, jeg vet ikke om det var amerikanere, om det, men jeg skrev litt i boka om... Hva du har sett? Jeg skrev litt om i boka. Det er jo blant annet en episode hvor jeg, i Meymane i 2007, jeg var tolk med kroat. Sier man kroatene, eller? Kroatene. Ja, det går helt fint. Kroatene. Og det var jo bare fem kroatene, altså fem amerikanere, altså tre tolker. Jeg var jo med kroatene, altså to tolker med amerikanere. En vanlig kveld, og så gikk de ut, og så fire av dem gikk ut, amerikanere. Kroatene var ikke der heller, de var i Pjerte, og så tolkene, vi var jo der, og så kom den ene amerikaneren fem minutter, eller åtte, eller ti minutter før, og sagt at... nå må dere kle på dere, fordi det kommer til å skje noe. Også 10 minutter senere, bom, liksom kom en bombe i kamp, i den Gripen leir, som traff på et hjørne. Dagen etter så gikk vi bort, og så sa vi at det var jo en rakett som kom fra fjell. Men da begynte jeg å lure på, hvorfor visste han 10 minutter før at det skulle komme en rakett i kamp i Gripen leir? Også hvorfor den raketten traff akkurat den hjørnet? Men også begynte jeg å gå litt tilbake hvor jeg sa amerikanere på toppen av bilen og skikket den fjell. Noen dager før den episoden. Men Gud vet hvem drepte de fire nordmennene. Jeg har tilbake til spørsmålet ditt. Det er en veldig godt dokumentert episode, det som du nevner, så jeg tror som journalist så vil jeg råde deg til å bygge beretningen din på mer enn en kilde i det tilfellet. Hva slags kilde mine du gjør i det? Ja, vi kan ta, men er det flere andre som har spørsmål her? Ja, du hadde et spørsmål. Si gjerne navnet ditt, hvis du gir det. Leandro Falk. Jeg er halv kolumbiansk, halv norsk. Jeg har et spørsmål. Kjenner du til mye, eller har du kommet tett inn på mye forretningspersonligheter og dialog med dem og militære styrker i Afghanistan, og som kan virke, hva skal jeg si, som man kan være interessert til å se nærmere på. Her i Norge? Nei, i Afghanistan. Forholdet mellom militære styrker og businessfolk i Afghanistan. Ja. Det er klart, det har jo vært mange businessfolk som har tjent penger på de utenlandske styrkene, vil jeg tro. Men jeg vet ikke om det er det du tenker på. Men det er utenlands, afghanske forretningsfolk? Afghanske forretningsforbindelser, eller forretningspersonligheter som opererer i vestlige land, som også har røtter fra Iran, Irak, Afghanistan. Could you say it in English? I just wonder if you have been close to dialogues between military forces and people from Taliban and...
like dialogues between those and the military forces, where you can see something about business between Afghan people and people from France, from Spain, from Europe, Scandinavia. Jeg jobber jo med nordmennene, og det var jo jobben min. Som du sa i stad, var jo folk var jo etablert i flere i forskjellige provinser. For eksempel Italia var jo kanskje i Sør-Afghanistan, og vi hadde ikke noe kontakt med. Men med nordmennene, jeg var ikke i noen møter hvor det var liksom deal mellom dem. Men kjenner du til? Men det står jo i boka en del ting som jeg har opplevd. Og det er jo bare sånn tilfeldigvis. Jeg opplevde de små tilfeller. Men jeg har ikke vært en del av jeg har ikke vært i noen sånn møter mellom nordmennene og afghanerne eller Taliban. Men la meg følge opp på en litt annen måte, fordi en ting som jeg har lurt veldig på, jeg har jo vært hjemme hos mange familier i Afghanistan, og de har fantastisk god mat. Veldig god mat. Men altså det jeg fikk inntrykk av var at de utenlandske styrkene, enten de var amerikanere eller de var nordmenn, altså ble all maten fløyet inn. Og det var sikkert noen slags sikkerhetsargumenter bak det der. Jeg vet ikke om det kunne vært løst annerledes, men du får jo ikke akkurat noen boost i det lokale næringslivet når man flyr inn alt som heter, ja, til og med flaskevann fra, så er det fra et sånt USA-fly, altså, men, og de hadde jo afghansk flaskevannfabrikk, i hvert fall etter hvert. Så jeg lurer litt på den delen av det, med, om du tenkte noen gang på om de kunne kjøpt mer lokalt, i stedet for å fly enn alt de skulle ha. Ja, det er kanskje derfor mange lokale folk var ikke så fornøyd med NATO, fordi at jeg husker en mann som sa at jeg liker ikke ISAF, og han var en gammel mann, og han levde på den tiden når Russland var i Afghanistan. Og så sa han, men hva er forskjellen? Jeg levde ikke på den tiden. Men hva er forskjellen mellom ISAF, NATO, og Russland i Afghanistan, med Najib-regjering, og så Mujahideen som Taliban? Og så sa han, russerne, de la oss spise først, og så spiste de senere. Men NATO, de spiser først, for vi visste hvis det er noe igjen. Det var det han sa. Og det, på en måte så var det, jeg lurte litt på når jeg gikk for eksempel i amerikansk kjøkken med mine kolleger eller dører, og så for å spise mat, det var jo bare på den isavdeling var den sikkert 15-20 typer is. Men jeg var den... Made in Afghanistan? Nei, Made in America. Og de kom hele veien fra Amerika. Eller, men det som jeg lurte på, jeg satt der og spiste litt is, så var den så mye forskjellige typer, ikke sant? Men jeg var den personen som også gikk ut av den leiren senere den dagen og traff sultne folk i gata. Og det var jo det som var vanskelig for meg, at hvorfor er det så stor forskjell? Jeg hadde lov å være på den kjøkkenet og spise den isen, men også var det så mye mat, men også i tillegg var det folk som satt der ute, ikke langt fra leir, som var sultne, som hadde bare brød på hver dag. Og det var det som jeg tenkte mye på. At også sier vi at vi hjelper Afghanistan. Noen ganger så jeg sleit litt grann på hvilken grad hjelper vi, hvor går de pengene. Men det... Flere spørsmål? Vær så god. Ja, hvis ikke noen andre. Ja, det er en av gangen her, så må det komme igjen. Helena Henriksen fra Afghanistan-komiteen. Snakk høyt, så de hører det helt der borte. Nå prøver jeg å snakke høyere. Kan alle høre? Veldig interessant, og jeg gleder meg til å lese hele boken. Jeg har ikke lest hele boken enda. Men litt relatert kanskje til forrige spørsmål. Det dreier seg om i hvor stor grad du
opplevde at de norske offiserene og de du tolket for var interessert i den afghanske kulturen, folkene, levesettet, og liksom virkelig komme til å forstå landet de var i da. Vet ikke om du har kommet til den delen av boka eller ikke, men jeg har skrevet litt om fordi jeg jobber med kroatene først, og så begynte jeg å jobbe med nordmennene. Har jeg lagt merke med en gang at det var noe forskjell mellom dem. Som jeg sa i sted, kroatene var jo sånn, vi bryr ikke oss, liksom, vi er her for å bli NATO-medlem. Men nordmennene hadde en annen tanker om, om Afghanistan. Det var jo den jobben at vi måtte gjøre. Og i forhold til kultur, så jeg tror at den det laget jeg jobbet med Åmel, det var jo såpass lite at vi var som en familie i flere tilfeller. Så jeg husker så var det mange som var interessert om å lære, men også spørsmål hvem du lærer fra. I Afghanistan så er det litt annerledes hvem du lærer fra, siden vi er jo så mange etnisiteter. Lærer du fra en person, lærer du fra en tajiker, så er det litt kanskje annerledes. Og i noen tilfeller så kan det være vanskelig for fremmede mann også, at hvorfor de sier han sier det og han sier det, fordi det er stor forskjell mellom afghanerne også. Men hvis jeg får bare ta et oppfølgingsspørsmål til det spørsmålet, en konkretisering. Hvor mange av de du har jobbet sammen med ville kjenne igjen musikken til Farhad Darya eller Ahmad Zahir? Som er de to store afghanske mannlige sangere. Av og til så fikk jeg lov å spille mitt musikk også i bilen. Jeg har jo to kamerater her. Jeg fikk jo lov å spille mitt musikk også. Men jeg pleide å ha apparat. Men jeg tror ikke at det er mange som kjenner igjen. Men vi satt noen ganger, så satt vi sammen og så på TV. Og jeg husker at det var så vanskelig å være tolk, fordi der satt vi, og så måtte jeg oversette hva som foregikk på TV. Det var noen ganger litt for mye. Nå har jeg faktisk to spørsmål her. Det er først Berit, og så er det Hasina. Og så har vi Terje, da har vi tre. Ja, men det er glimrende. Da tror jeg vi begynner å tenke på at vi skal runde av, så vi setter streket for å tegne seg mens Berit von der Lippe snakker. Så de som har lyst til å spørre noe, der har vi en til, ja, fint. Ok, da Berit først. Ja, takk til alle tre. Jeg har aldri vært i Afghanistan, men jeg har skrevet om krigen i Afghanistan siden den begynte, og da mener jeg 2001. Det som gjorde, og jeg har sett fra vest, altså hvordan har vestlige politikere og militære, de har brukt forskjellig retorikk, men hvordan man har prøvd å legitimere krigen. De har jo satt ord på hvorfor er vi her. Så det er liksom min bakgrunn for å sitte her, og mitt engasjement. Det er jo fordi de fleste av oss opplevde at for å treffe hat and minds, så brukte man jo dette likestilling, kvinnefrigjøring og alt det. Så tenker man bare på nå i ettertid, når NATO og USA har markedsført eller har prøvd på sine måter å løfte kvinnene i Afghanistan, og når det er så mye motstand nå og Taliban blir sterkere og sterkere, kan den det engasjementet, reelt eller brutalt, kall hva det vil, filantropisk retorikk, kan det ha forverret situasjonen
til afghanske kvinner over tid? Det et spørgsmål til dig, Kajs. Og så til det, forstod du, var det klart? Ja. Men så har jeg tænkt at bare tage et til Simon, så jeg får begge to, for jeg får ikke flere mere anledning. Det ville været veldig interessant, om du kunne belyst med et eksempel på problemfeltet du kom opp i. Altså, du skal altså formidle videre dette til et norsk publikum, som Elisabeth har spurt å sette ord på. Om det kunne komme et eksempel som virkelig tydeliggjør hvor vanskelig det må ha vært. Det ville vært veldig interessant. Tusen takk for gode spørsmål, Berit. Jeg lurer på om vi skal ta en sett spørsmål til. Dere husker, og jeg har notert, så dere får ikke lov å glemme det. Men vi tar, nei, vi tar et spørsmål til først, for nå har vi ikke så god tid. Men dere skal få svare på alle etterpå. Hasina Kjelsa. Ja, jeg skal spille telefon på engelsk. That's okay. I don't have goodness. So, speak loud, please. Yeah. I wanted to ask you, have you seen a different motivation in militaries, which was from Norwegian military and the others? Because as far as I know, you said because Norway was middle with another one, they had another kind of mold. But as well, it's not possible that Norway had nothing like to gain, and then they joined in NATO. So of course they had something to gain when they were in Afghanistan. Of course they sold thousands of weapons, one of those, for example. So did you see in the thinking of those military that you work with a difference? Like kind of, were they there to help? Or they were kind of not aware of the world which was out of that camp? Did they live in their kind of bubble inside the camp? Or did they understood what's going on outside or what's happening? Because I have talked with some, and kind of I felt they never understood my country, but they were there like for a year. I talked with some people who were in Afghanistan and they were in military. So what was your kind of reflection? Do you want the answer in English too? No. Okay. Jeg vet du lærer norsk på tid, så det går bra på norsk. I can take it in English. In my little world as an interpreter, in a way it was very little. I worked in a team with around 30 people, and I was so concentrated in my job, and the people that I worked with, and they had a concept as well, and back then I never thought about the second circle of this mission, the one that you explained, selling weapons and all that stuff. The people that I worked with, we were always talking about the job, about the betterment, to do something in Afghanistan. What was the something? Was our job was in OMLT, operational mentoring liaison and team. We were supposed to train the Afghan army so they could use their own system. You know, the Afghan army, it's a new army, and now it's 15 years or 16 years old. But back in 2006, they were just 5 years old. Do you consider them successful? Did they do this? Yes, but we did a job that we can see the consequences now. As I said, our job was to. I can give you an example, a very clear example. When we took the job, the army was very new, and they didn't know how to use the system. And for example, I went with my mentor and sat there and talked to the Afghan officer, and he asked us for a set of sofa. And then we said, well, our job is not to buy you a set of sofa, but we can help you to fill in the forms so you can get the sofa from your system, through your own system. But they didn't. So it took us many years to learn them how to use the system. But this, you know, this
I understand your feelings, you know, your feelings, and I also have some sort of same feeling about Afghanistan, about this mission. But you know, the second circle, it's untouchable. You should risk your life to, and you should sacrifice a lot to get that, if there is a second circle, as you explained. I think you can continue the dialogue after the formal part of the meeting. Tilbake til spørsmålet som Berit Frode litt bereiste. Er det slik at på tross av all den gode viljen som ble uttrykt om å frigjøre kvinner i Afghanistan, så spør hun, er situasjonen for kvinner blitt bedre eller verre? Jeg tror at situasjonen har blitt bedre. Tilbake til 1999, jeg kom tilbake fra Pakistan, og da var det fortsatt Taliban i Afghanistan. Og jeg husker at moren min underviste afghanske jenter fra landsbygda hvor jeg kommer fra. Og det gjorde hun i hemmelighet. Ingen visste om det. Men i dag så ser du, der jeg kommer fra, så ser du at det er jo mange som går på skole. Mange jenter som går på skole. Og det var så godt å se noen ganger. Jeg, for eksempel, første gangen jeg reiste til Meymaneh var i 2007. Og da brukte vi drøyt 11 timer for å reise til Meymaneh. Så dårlig veier til Meymaneh. Men i 2012 så kunne man reise i 3,5 timer. Og 4 timer maks. Fordi det var jo asfaltert vei. Men også i Meymaneh byen så kunne jeg se forskjellen. At jentene gikk på skole. Men samtidig, sikkerhetssituasjonen på andre siden var dårligere og dårligere. Men det er nok litt ustabil, vil jeg si. Simon, du fikk et spørsmål. Yes. Også. Hvor vanskelig det er å ta hans historie over til norsk? Ja, nei, altså fordi skriving i en bok sånn, når det fungerer optimalt, så skal den teksten være så konkret og så god at den som leser skal kunne se det for seg som senere en film, ikke sant? Og da utfordringen for meg er, begynnelsen er liksom Kai sin talestrøm, for han forteller om løst og fast. Og vi snakker engelsk, som er annet språk for oss begge. Og det er begrensninger i hukommelse, ikke sant? Det er jo, mye av det er jo 10 år tilbake i tid. Og til dels så er det Kajs er den eneste som har opplevd det, så det går ofte, vi kan gå til noen andre og be de fortelle hvordan var det dette skjedde. Og det er ikke noen skriftlige dokumenter, det er lukket system. Så utfordringen da er jo, for det første, ut fra de tingene vi snakker om, identifisere hva er det som er spennende her, hva er det som er scenen, og deretter få på en måte meisle ut den. Og da må vi gå tilbake gang på gang og liksom huske, ja, husker du hva som skjedde akkurat der, hva var det som skjedde, og hva sa han, og hva sa du da, og... Så, og så skal det over i norsk og i relevant språk og så videre, og så skal Kajs lese det da på norsk og se om det blir riktig. Så det er en lang prosess, så, men jeg er ganske stolt over at vi har fått det til så bra, det må jeg si. To spørsmål til, Terje Skøvfjord og en mann jeg ikke husker navn på her, men Sten. Sven. Først Terje, og da tar vi begge dere to, og så svarer dere, og så runder vi av. Ok? Terje først. Ja, jeg heter Terje Skøvfjord, er med i Afghanistan-komiteen, og har også skrevet en bok med Elisabeth, som sitter der oppe. Jeg vil gratulere dere med den boken. Jeg har lest hele boka i
på veldig kort tid, for jeg synes den var veldig engasjerende, og jeg synes det ja, kanskje den første bok jeg har lest som hvor du får fram et afghansk perspektiv, altså skrevet med en deltakt som norsk forfatter, og det synes jeg jo er virkelig oppsiktsvekkende bra. Jeg synes det er veldig mye bra i boka, og jeg vil tilbake til dette med å være afghaner og jobbe for utlendinger, og vi skjønner jo ut fra den episoden med heltene og de som ble hentet på norske basen at det var god grunn til å kalle de for amerikaner alle sammen, selv om noen var nordmenn. Men det som jeg tenker på og som jeg synes er så godt fått fram, og det tror jeg har kostet en del jobbing, det er akkurat det med sannsynliggjøringen av hvor farlig og hvor skummelt og hvor utsatt du er som jobber for amerikaner eller nordmenn. Og at i det norske samfunnet så er det jo veldig vanskelig for å forstå den dimensjonen, og det siden jeg har vært til stede i en god del rettssaker, så er det akkurat det momentet, det afghanske perspektivet som forklarer over all tydelighet og med overbevisning hvordan det faktisk er farlig, og hvor farlig det kan være, og hvor, med familie og med folk som snakker sammen, og hvor du er utsatt og så videre, alt det kommer så godt fram, og sånn sett så skulle jeg ønske det ble obligatorisk lesning for alle som sitter i norske domstoler og UDI og behandler sånne saker. Og endelig så mitt egenste spørsmål er vel de vennene du har hatt som tolkevenner som ikke har fått opphold, guys. Og for så vidt gjelder jo også sjåfører og kokker og sånne som også har jobbet på samme måte og blitt eksponert som en del av det utenlandske og jobbet for utlendinger. Har du kontakt med noen av de fortsatt som ikke har fått opphold, og hva sier de nå? Og ja, bare vent, du skal svare på det straks. Ja. Da tar vi Sten Ulring. Sten Ulring, riktig. Ja, først vil jeg gratulere deg med din gode norsk. Det er ingen grunn til å be om unnskyld for det. Etter hvert så utdannet forsvaret språkoffiserer. Du skriver ingenting om de. Man utdannet nordmenn da i persisk, dari og pashto pakto. Hvor gode var de? Hvor gode var de i pashto og pakto? Nei, de var ikke så gode. Men også må jeg bare du skriver ingenting om de. Ja, men de var jo de lærte dari eller pashto over et eller to år her i Norge, og så ja. Reiste de der nede for, ja. For trening, ja. For å øve sitt språk. Og da fikk jeg de fikk være med meg, for eksempel, på den vanlige arbeidsdag, og de satt der og hørte hva. Men Dari er jo, en Dari er jo på, som står i boka, og så er det en annen Dari, er jo muntlig Dari der ute. Så det var det som var greia for dem, for de klarte ikke å... For eksempel, hvis jeg lærer norsk her i Vestfold, og så om 5 år, hvis jeg reiser til Ålesund eller Nord-Norge, så skjønner jeg sikkert ingenting hva de sier. Det var jo sant for de tolkene også, at når de kom der nede, så dialekten var jo helt... Ja, men når du lærer språk, så må du jo kunne både skriftspråket og det kolokkel. Du må jo kunne begge deler. Ja, men de var afghanske lærere. Veldig godt svart, men jeg må også svare på Terje sitt spørsmål. Har du kontakt med andre som har jobbet for eksempel nordmenn eller amerikanerne, men som ikke har fått opphold og som er i fare i Afghanistan nå? Jeg har kontakt med noen av dem, men jeg har ikke kontakt med de som står i boka eller IP-saken. Jeg har ikke kontakt med dem. Og hvorfor skal de være her i Norge? Jeg tror de skal være i fengsel. Men de andre nei, de andre, det er jo en del som ikke kom til Norge, og det er jo sikkert en grunn at de ikke fikk opphold. Men de fleste kom til Norge. Norge har tatt nesten alle sammen.
Tolkene? Tolkene, ja. Men ikke nødvendigvis sjåfører eller kokker? Nei, fordi at fordi at folk som jobber direkte med nordmennene. Så det var jo for eksempel NGOs heter det, non-governmental organizations, som hadde ansatte og jobbet for NGO, men i for eksempel i norsk leir, så hadde de kanskje veldig mye å gjøre med nordmennene. De var jo kanskje der for å vaske eller vite eller levere. Jeg tror vi skal runde av nå, for klokken er faktisk 7 minutter over, men det er helt mulig å møte disse to utmerkede forfatterne her. Ikke minst der oppe, hvis noen har tenkt å kjøpe denne boken som nå har blitt reklamert for av flere her. Og da kan de sikkert også signere. Bokhandleren har en del bøker til salgs, men det går også an å fortsette diskusjonen der oppe. Jeg tror ingen har tenkt å gå hjem med en gang. Jeg har bare lyst til å takke dere to for en flott samtale, og er helt enig med Ulbring som sier at det du har lært av norsk på de årene du har vært der, det er imponerende en veldig. For du forstår jo, det er ikke en ting å snakke for, annet at du forstår jo det folk sier også. Og det er veldig viktig. Tusen takk. Ja, jeg har en ørliten takk til dere tre. Og så vil jeg da si, som Elisabeth sa, at det er mulig å gå opp og kjøpe boka. Jeg vil føle det sånn, etter dette så har vi på en måte fått et par tråder. Noen av de trådene som handler om boka, og hvilke historier og hva som egentlig skjedde, som man da har på en måte unngått og prøvd å unngå å røpe, det kan dere da få lese om hvis dere kjøper boka. Men det som dere kanskje vil lure på etterpå, og som også har kommet fram her, hva skjedde egentlig med de som da ble pågrepet av amerikanerne som jobbet for de norske? Det må vi jobbe mer med, som Simen sier. Og jeg kan jo da også si at Afghanistan-komiteen har forsøkt å jobbe litt med akkurat dette her som har vært norsk etterretningsrolle i Afghanistan. Og i Godal-utvalgets rapport så fremstår jo det samarbeidet som etterretningen hadde med de norske militære som en av de store suksessene i den norske misjonen i Afghanistan. Så langt så har vi ikke sett noen som egentlig ønsker, hverken fra politisk hold eller egentlig særlig fra journalistisk hold heller, å grave mer i dette. Og det er mulig man må kanskje vente til noen virkelig graver, eller til arkivene blir åpnet. Men uansett så vil jeg takke for i dag, og oppfordre alle til å gå og kjøpe boka, og så har vi da bare en liten sånn.